omtrent på denne tida er det en som har bursdag. Og han blir 85 år, tror det eller ei. Og det er ungdommen på første benk her. Du må komme opp, Kjell. Jeg vet ikke, er det i morgen? Nei, men det er litt... Vi har fest i morgen, men det er noen dager da. Men det passer godt på en lørdag, ikke sant? Vi skal ha det i Sørlandskirka. Det er en menighet som jeg plantet for en del år tilbake. Ja. Så da blir det fest der. Ja. Og vi, når vi hørte dette, så har vi rett og slett tenkt det at vi river i en marsipankake etterpå her nå. Liker du marsipankake? Snille gutter liker søtt. Og så jeg tror det er marsipankake til alle mann. Jeg tenker på Jørn da, jeg kjenner jo han. Vi har møtt hverandre nesten hver uke, og da jeg skal ikke si hva vi spiste. Så det blir veldig bra. Vi skulle ha tid til å fortelle, har du bare et glimt? For det hadde vært artig, vet du, og så trekke frem noen glimt fra ditt lange liv. Men det blir bare et bitte lite glimt nå. Har du et lite glimt? Ja, vet du at... Det er sikkert mange som kunne sagt mye om mange glimt ifra ditt liv. Men jeg kan jo si bare sånn et par av de tingene som har gjort inntrykk når vi har liksom fulgt deg litt gjennom årene. Jeg hadde jo gleden av å være med deg på et par turer til Midtøsten for noen år tilbake. Da var vi i Jordan, og så var vi i Libanon. Men turen til Libanon er vel den eneste gangen vi har vært i en innsjekkingsskranke på flyplassen, der man sier, ja, vi skal til Beirut, og hun som skal trenge oss billetten sier, er du sikker på det? men du har jo vært ute noen vinternetter før. Vi har jo vært med å skrive om når du har vært arrestert i Jordan, og litt av hvert erfaringer. Det er en opphøyelse. Tenk å få sitte i fengsel. Noen vil si kanskje det er dum, men aldri vært så vis. Nei. Men det er ikke behagelig, så Geir skal vi sende litt til Midtøsten. Men han skal ut igjen om noen dager da. Ja, ja. Det er en opphøyelse det, ja. Ja, det er det. Men så oppdager man jo også det at det går ikke an å være på et hotell eller gå på et gatekjøkken i Midtøsten med Kjell uten at alle som jobber der og de fleste som sitter og er på besøk der har fått veien til Gud på arabisk og gjerne blitt bedt for og kanskje så talparten av de bedt en frelsesbønn og litt sånt så det er jo fantastisk og det forteller noe om åpenheten der og det som er på gang med evangeliet i Midtøsten, men det forteller jammen noe om et hjertelag og en evne til å se muligheter i den tjenesten som du har gått og den veien du har staket ut for hvordan vi kan gjøre dette med å være frimodig fra evangeliet. Så takk for den veien du har vist gjennom et langt liv. Og dette vet ikke du, men for bare noen få måneder siden, så bare en sånn tilfeldig tur oppe på sykehuset her i byen, skulle bare kjøre et familiemedlem til en time der og satt og tok en kaffe i kaféen, for det er jo sånn de andre dødelige mennesker bruker tida hvis vi har litt ventetid. Så ser jeg en kar som går mellom bordene der med noen bøker i hendene og sier, du, hei, kan jeg få gi deg en bok? Og det er Kjell Halltorp, altså. Og da tenker jeg, det der er jo den, dette med å lede gjennom eksempel, kan du si da, at det handler jo om å ta dette valget om å leve med an audience of one, at vi lever med et publikum av en, at det handler om å tjene Herren vår far og ikke noen andre, og du vet ikke at det er så det er da, og du gjorde jo ikke det for å posere for noen i det hele tatt. Du gjorde det fordi det er naturlig for deg å tjene Herren på den måten, så takk for den veien du har staket ut. Takk skal du ha. Når jeg er på disse sykehusene, så er Den Hellige Ånd driver og bearbeider meg noen mil før jeg skal passere Kristiansand hver gang, Kjell, sykehuset. Og når jeg da, det er jo, jeg vet ikke, dere har jo ikke den gamle Adamsen inni dere. Han er en forferdelig type. Ja, kjøttet vårt. Norske kjøtt- og flesksentralen har alt for stor makt i menighetene. Men når den får dø, så skjer det alltid noe når vi er, når den Hellige Ånd får lede oss.
Amen, amen. Nei, jeg så ikke det. Jeg sa du stoppet og så bedt for deg. Nå skal vi reise oss, og så synger vi. Da synes jeg vi skal ta hurra for deg som fyller. Ja. For den er det litt sånn best over. Hurra for deg som fyller vi får. Ja, nei, vil vi gratulere. Nede, så skal du få det første marsipanstykket og du og Margot, og så følger vi andre på etter hvert. Nå er det kaffe og kake. Tusen takk, tusen takk. Ja, jeg skal det. Ok, nå